denne kogen og en stor tomgang sånn da, før den vifta. Den vifta montert av hobbyfabrikken, tror jeg. Den ekstra kjølevifta, ja. Ser du det? Men, ja, jeg tror det er det, altså. Ok, men jeg så han kikke inn på litt, liksom 90 grader. Ja. Jeg har jo kjørt uten den noen stund. Den var just den. Den var just den, ja. Og det går nok greit det da, men... Har du kokt den noen gang da? Ja, altså... Endte opp i en enormt lang kø som nesten ikke bevegte seg, og det var enormt varmt ute også. Ja. Så da steik temperaturmåleren så høyt at jeg fant det best, og så... Det var motoren hele veien da, når trafikken stoppet opp. Så jeg hadde ventet til det var en liten luker som kjører frem. For jeg tror egentlig så hadde han kokt det da, stedet. Sånne har jeg buset han også, han liker faen ikke det før å stå still med motoren i gangen. Men når han verker igjen nå, så er det ikke noen problemer. Da kan han stå på tomgang så lenge du bare ønsker. Kjølevift og fikse det. Men den røde der kom ikke fra Fiat. Nei.